Dag har ankommet Spania og Pasito. Her skal jeg være i 10 dager og jeg greier meg. Nå har vi rollet til middag her. Så har jeg rollet med spagetti, litt som enkelt i kveld. Så greier jeg meg sånn til å bare slappe av helt før jobb igjen. Og ja. Jeg vil bare si en ting nå, at Tor er så heldig som har meg. At han er virkelig skutt med gullfuglen. Dag 2 i Spania, og vi er nå på vei til Sara for shopping. Jeg må finne meg en kjole, for jeg skal i bryllup 27. august til venninna mi, barnesvennina mi. Så vi har nødt faktisk å bare finne en kjole der. Så sånn er det. Vi leide oss bil, har vi gjort også i uke. Så den kjører vi. Da er jeg på tur. Ikke tenk på det. Får vi til Sara og kom til oss og se på noen shopping. Tor, er du spent? Ja. Så begynner jeg. Ja, jeg er med. Så nå skal vi kose oss. Da, jeg vet alle sammen hva jeg skal ha med på Sara. Men det som er så artig når jeg er på Sara, da finner jeg med alt jeg ikke skal ha. Så det blir kjempespennende å se hva jeg faktisk handler. Tor, skal ikke ha noe, spesielt, skal det? Du skal bli med oss vinteren på shopping. Bare hjelp, det liker jeg. Din tanken der er faktisk veldig, veldig god. Du er en veldig god forlov av deg når du sier sånn. Så, men vi jentene, vi skal kose oss! Ja. Vi skal se på å kose oss. Dagterrassen og tenkte at jeg skulle sminke meg til vi skal ut. Vi skal på en av mine favorittrestauranter her i Granca, Grand Italia. Så vi har boket bord, så gleder oss. Så nå skal jeg sminke meg. Så jeg har aldri refregnet det. Thank you.
Hva syns vi? Syns dere den er fin? Søt og grei. Da er det null hudsminke, med, bare øyne. Ja. Ja. Grand Italia, og nå skal vi spise. Dette har de, her har de verdens beste mat, virkelig. I dag skal vi på båttur, så vi er veldig, veldig spent. Hør på meg en svangfin kjole fra henne. Ny bikini. Den så jo stor ut. Ok, det var sykt digg stoff. Ok, men er det gjennomsiktig? Ja. Så hører dere litt naboen av den bassstemmen. Den her er i hvert fall den kjolen jeg har kjøpt i small. Den skal jeg i hvert fall prøve. Og så kjøpte jeg en i rosa. Det var helt annet stoff, mye tjukkere. Den blir sikkert snakken på, tror jeg. Det er veldig fin farger. Den har jeg sett deg i små. Veldig deilig stoff på den, ja. Sånn. Veldig elastisk. Den blir fin. Så skal vi se på toppen. Den kjøpte jeg i medium, tror jeg, eller små. Medium. Den er sånn.
Rosa. Skal vi se på det vi sitter på? Jeg sitter her om dagen. Jeg fant ikke noe kjole. Jeg har lurt det. Jeg kjøpte meg den her. Shortsen. Med matchende topp. Også i topp som en body. Det var liksom et sett på tre. Som er litt. Så jeg kjøpte meg, og så kjøpte jeg meg. Og så fant jeg den her som jeg tenkte den var søt, tenkte jeg på litt sånn. Så jeg tok noen dager. Størrelsen var veldig forskjellig på Sara. Så kjolen jeg kjøpte først i medium, og så gikk jeg tilbake om å ta den i små. Og så kjøpte jeg den her også. Så bare sånn. I så fint. Tenkte at det ikke var litt sånn fint til litt sånn deilige sommerkvelder her. Og så kjøpte jeg den her, toppen. Den kjøpte jeg også i svart. Og så bare øde på. Det var egentlig det jeg kjøpte. Så, ja. Og så kjøpte jeg skoene her på Aldo. Nå er jeg på vei til middag her en dag. De her tenkte jeg, ok, de her blir fin. Tenkte jeg skal ha dem til en kjole. Til bryllupet, hvis jeg ikke har noen, hvis jeg ikke finner her, så har jeg en sånn backup hjem. Og da matcher den her perfekt. De her, de er råstilige. Enkel og god og fin. Elsker. De her tror jeg blir super, super fin og veldig cute. Da er vi på vei til min spanske stefar, som bor her i Granca, og vi skal på tapas. Vi skal si hei til skilpaddene. Det blir veldig koselig. De har ordnet noen tapas-greier, så dere skal få bli med der også. Så begynner jeg med, selvfølgelig. Jeg har fått en av meg fra Agna. Vært cute. Og Sabine har det veldig artig i baksettet å ha med det med. Hæ? Rød kjenner når det har blitt også. Er du en liten vlogger du har, Sabine? From head to toe. Everything. Og vi heter da, vi har ordnet oss egne navn. Hva er ditt navn, Sabine? La Sabina. La Sabina. Og jeg er da El Señorita. Og Tore El Toro. Så i dag er vi spansk. Alt er bare spansk. Og vi skal ut og spise spansk mat. Og vi er som sagt da matchene. From head to toe. Og vi skal lære oss et spansk ord og en setning i dag på spansk. Så ja, vi er da spanske señoritas i kveldos. Eller vamos!
Da har vi låst døra i her i Granka, og vi er nå klar for å fære hjem tilbake til kalde Norge og Trondheim. Vi har koset oss masse. Turen. Så nå blir jeg tilbake til jobb og skole.